dag, og Ole Sæter sparker I gang oppgjøret på Lerkendal. Lang ball opp fra Ytegård, Jensen umiddelbart. Minutt 13 av de resterende. Her Gjengård. Og inn mot Midtskogen, og der de I føring igjen. Ole Erik Midtskogen, som setter sin andre for sesongen. Men her, Dennis Gjengård bruker fart og kløkt, og så løper han seg fri. Helt alene på første stolpe der, Ole Erik Midtskogen. Det et glimrende forarbeid av Gjengård. Og mellom beina på André Hansen. Solen Hansen. Bakai. Og det glimrende spill, og det 2-0! Mikael Ingebrigtsen! Men I forkant her så bearbeider de også Rosenborg glimrende. Her får vi avslutningen på angrepet. Strålende krosser. På ett touch fra Bakai og på ett touch fra Ingebrigtsen. Sniker han den ned I kroken. En god avslutning. Helt ned I hjørnet. Her igjen Owusu, Bakai og Ingebrigtsen. Det samme oppskrift, men denne gangen ikke tellende resultat. Nytt innlegg fra Kornik. Sæter vinner duellen. Rett I fanget på Leopold Wahlstedt. Men om ikke annet en avslutning på mål I hvert fall. Hansen legger igjen til Tagset. Og Solon Johansen kaster seg inn I den duellen. Det bra gjort av Holse. Tagset på beina igjen. Sikter mot Nielsen. Solon Johansen kommer seg tilbake I posisjon. Klareringen rett I beina på Pereira. Hengård skynder seg I posisjon. Så kommer innlegget selv for Ruud mot Midtskogen. Han treffer mål med den også, under hardt press fra Erlend Dahl Reitan. Strekker seg for å holde den I spill, Pereira. Lykkes med det. Yttergård Jensen til Nielsen. Mot Midtskogen. Og lurer unna en allspiller. Reitan kommer seg foran Midtskogen. Midtskogen bruker musklene. Og ballbehandlingen. Se på Erik Midtskogen her. Stasjonen brer seg litt på tribunen. Så litt ned på matta der også. Dommer Christian Moen peker mot garderoben. Pause på Lerkendal. Ole Erik Midtskogen. To måls ledelse. Og spilt en veldig bra bortekamp til nå. Hørte at Paco ønsket at de skulle gjøre mer med ball. For Rosenborg så handler alt nå om en... Fra Pereira. Og der reduseringen! Umiddelbart! Ole Sæter, han så viktig for dette Rosenborg-laget! Reduseringen kommer før det spilt det 2 minutter, og da Ole Sæter. Der han råsterk. Pereira med et godt hjørnespark. Der får han ikke opp armene tidsnok, Leopold Wahlstedt. Ole Sæter med sin mål eller målgivende I samtlige av de 4 siste nå. Der I venen som går av. Fått gule kortet. Det har ikke vært hans beste Rosenborg opptreden heller I kveld. Kan vi trygt slå fast. Bra bekspill av Pereira som vinner igjen. Og nærmer seg skuddet og prøver også. Det bra treff. Leopold Wahlstedt slår den ut til side. Nielsen. Og så går han mellom to mann der. Nielsen går I bakken, og der straffer Rosenborg.
Et herlig initiativ av Jayden Nelson. Skvettet mellom de to veteranene som nødt til å ty til ulovligheter. Det I hvert fall det Christian Moen signaliserer når han blåser straffespark. Fokuset vekk for det selvfølgelig Ole Sæter som skal ta dette straffesparket. Allerede skåret ett mål Ole Sæter, og så setter han den sikkert I hjørnet. 2-2 på Lerkendal! Men den akkurat hard nok, den akkurat godt nok plassert. Sæter. Owusu vinner den ballen. Går seg fast I Pereira. Tagset gjør også en god jobb der. Børkeeiet kommet inn og... Her har vi situasjonen. Stemplinga der. Så han I baklomma og plukker opp det røde for Solomon Owusu og det gule for Tagset. Det bytte var planlagt før utvisningen, så han endrer ikke på den avgjørelsen. Til tross for at de nå må justere med en ball mindre odd. Inn fra Pereira. Thomas når ikke opp. Wahlstedt bokser. Gjengår. Hodeskade. Møtes med svensken Leon Hien. Bak I feltet. Der står Dahl Reitan, og smiller den på tvers, Jayden Nelson, og redning på strek, og så den I goalet! Ruben Yttergaard Jensen! Rosenborg har snudd 0-2 til 3-2! Det begynner å komme en liten blodstripe, det det vært for Yttergaard Jensen og Rosenborg. Det reddes på streka Diogo Thomas, men det rett opp I nepa på Ruben Yttergaard Jensen. Nypan og Børkeeiet får den til Carlo Holse. Kan skjære inn her og skyte Carlo Holse. Wahlstedt parerer. Gresset. Pereira sikter mot Sæter, og den stor. Sæter tar ned, og fyrer av, spiller I metallet, Carlo Holse på retur, og ikke tverrligger. Enorme muligheter for Rosenborg. Det en kanonavslutning av Ole Sæter. Så det Carlo Holse på retur. Centimeterne på Wahlstedt og Odd sin side gjør at de fortsatt med her. Bjørlo. Magnus opp til å skyte, gjør det. Rett I fanget på Wahlstedt. Sæter legger den til Børkeeiet som på en berøring slår den opp på Tagset. De I overtall her nå, Rosenborg. Og Holse, avglimrende redning Wahlstedt. Da fortsatt håpet der for gjestene. Espen Ruud og Kornik. Medle til Bjørlo Holse. Nå holder seg på rett side offside-linja nå. Det plass for Jayden Nelson her. Alene mot Wahlstedt, så får han en dårlig berøring. Og Wahlstedt ute og igjen viser sine kvaliteter. Da får de en siste mulighet her, Odd. Espen Ruud slår den langt opp, og da spørs det. André Hansen kan bruke tid. Christian Moen
Dagens dommer står I midtsirkelen, peker mot garderoben. Rosenborg går fra 0-2 til pause til 3-2 ved 95. minutt, og det jo sånne